Tusen takk. Landsmøte, dirigenter, jeg skal ta opp et tema som er et tema som kommer opp og igjen i hver eneste valgkamp, og det er hvordan vi behandler våre eldre og pleietrengende i dette landet. 12.11. i 2010 så gikk det en pressemelding fra statsministerens kontor ut om forskrift om en verdig eldreomsorg, altså såkalt verdighetsgaranti, som skulle tre i kraft 1.1.2011. Verdighetsgarantien. Det var et ganske stort forlik på Stortinget som var med på den retorikken. Kristelig Folkeparti slukte jo den teksten glatt. Halleluja, vil jeg si. Jeg tror at virkeligheten ute i kommunene, for oss som er lokalpolitikere, er en helt annen. Vi kjenner på kroppen at det faktisk ikke er den verdigheten i eldreomsorgen i Norge som våre eldre fortjener. Som lokalpolitiker så føler jeg at vi diskuterer mer og mer hvor mange utskrivne pasienter som ligger på sykehuset og som ikke klarer å ta imot, og vi føler det en kamp mellom den rike staten som helst vil ha disse menneskene ut av sykehuset så fort som mulig, mens kommunene som sliter med å ta imot de helst vil de skal ligge lengst mulig. Er det sånn vi skal ha det? Jeg kan ikke fatte at vi skal ha et system som godtar dette. Så jeg tror at vi må få på plass en ny regjering. Jeg er glad for at vår neste statsminister sitter antakeligvis i denne salen, som kan iverksette verdighetsgaranti, der verdighet blir målt med hvordan vi bryr oss og hva vi gjør, og ikke hva vi sier. Jeg er også helt sikker på at vår løsning er gjennomførbare, der dette ikke skal være et problem i det hele tatt. Og jeg er så stolt når jeg hver gang kan snakke om hvordan vi løste dette problemet med barnehageplasser i Norge. Det var jo helt umulig, ifølge mange parti og sentrale politikere, å få full barnehagedekning i Norge. Men med en gang en handlekraftige Siv Jensen sette seg ned og sa at dette skal vi gjøre, så var dette løst, og det var løst fort. Og det var en alarmtelefon der det var ikke snakk om at hverken byggeforskrifter eller byggesaksavdelinger eller fylkesmenn skulle få stå i veien for noen ting. Det er på tide at vi setter de samme apparatet i gang når det gjelder eldreomsorgen, så vi som lokalpolitiker skal slutte nettet. Og så vil jeg gi en oppfordring til Jens Stoltenberg når han går av neste år. Please, ikke ta deg en stilling ute i det internasjonale samfunnet. Gå tilbake til lokalpolitikken, for da kan vi begynne å føre en politikk som går på dette med bestiller- og utførerrolle. For da kan han gå tilbake i et kommunestyre, og være bestilleren, så skal Fremskrittspartiet være utføreren på disse viktige tjenestene for folk flest. Så får vi løst dette også. Tusen takk.